Da strømmarkedet endret seg, var vi nødt til å se etter prosjekter som gjorde at vi reduserte vårt strømforbruk. Et av prosjektene er etterisolering av tak. Taket var gammelt og måtte oppgraderes. Vi ble overrasket over hvor lite isolasjon det var i taket. Vi kontaktet Glava og fikk utredet en rapport som viser at vi skal kunne spare 200 000 kWh i året ved å etterisolere fabrikktaket vårt. Vi søkte penger fra Enova til prosjektet vårt og fikk støtte. Og det gjorde det mulig for oss å ta alle tre takene samtidig i stedet for å ta ett og ett tak. Og der er det mye penger å spare. Tenk hvor mange fabrikktak det er rundt omkring i Norge som helt sikkert kan spare masse penger på å gjøre det samme.